Vi har kost oss og knasket popcorn i 6 uker nå, men til slutt så var det Øyunn og Isak som endte opp i finalen av Farmen kjendis. Slik gikk det. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Øyunn, vi starter med deg. Hva har du svart? Jeg har svart B, Fredrikstad. Isak, hva har du svart? Her er vi enstemmig. Det er riktig! Det betyr at du er vinneren! Isak Dreyer, gratulerer! Jo, tusen takk. Hva er det som har vært dine utfordringer her inne, da? Nei, det har jo vært mange forskjellige utfordringer underveis i spillet. Så forskjellige tvister på vurderinger og tanker underveis. Og de må du jo ta på strak arm. Det er jo, når du ikke vet deltakerne og ikke vet hvordan det utvikler seg, så... Tror du alle unner deg å vinne? Nei, det tror jeg heller ikke. Hvem er det du tror at ikke unner deg å vinne? Nei, det vet de selv. Da. Det kan de svare først. Føler du selv at du har played fair, da? Ja, jeg mener, så lenge man får utlevert samme kropp, samme brett og samme terninger, så er det ditt valg og hva du er i stand til å gjøre med ditt spill og dine terninger. Nei, jeg kommer godt overens med de fleste guttene, og på jentesiden er det Sofie og Kjersti jeg har kommet best overens med. Hva har hun betydd for deg her inne, da? Meg og Sofie har vært en god venn og en bra medspiller under ja, egentlig hele oppholdet. Vil du si at dere er noe mer enn venner? Nei, det kommenterer jeg ikke.